Da vi fikk høre at Kjetil André Aamodt var UNICEF-fadder, så syntes vi det var veldig spennende og spurte om vi kunne få lov til å være med ham på jobb når han skulle samle inn faddere. Men hva er det som er så viktig med UNICEF sitt arbeid? Hva er viktigere enn å hjelpe barn som har det vanskelig? På en måte det... Jeg har selv vært i Zambia og Nepal. Jeg så at i hvert fall UNICEF var til stede og hjalp barna som hadde det vanskelig. Så det hjelper. Det er vel et godt poeng når man skal være med fadere. Okay. Jeg vet at det er folk der som hjelper barn i nød. Ok. Hei. Vil dere være fadere for UNICEF? Ingenting er jo viktigere enn å hjelpe barna som har det vanskelig, mener jeg da. Er du klar for å bli UNICEF-fadder? Du er clean på å hjelpe barna. Det er jo det viktigste vi gjør i livet, er det ikke det? Hjelpe de som har det vanskelig. Oi da. Ja, jeg bare signerer det. Marius der, ja. Takk skal du ha. Så her er det litt informasjon også, hvis du ønsker det. Jeg har selv vært ute i felten og sett at du gjør godt arbeid. Jeg beklager, går det bra med beinet ditt? Noe av det viktigste vi kan tilby barna er rent vann, medisiner og omsorg, og sørge for at de som har mistet foreldre. Skal jeg hjelpe deg litt? Sånn. Takk skal du ha. High five. Bra. Hei! Har du lyst på litt informasjon om UNICEFs arbeid? Sorry, I don't speak. Yeah. Would you like some information on the work that UNICEF is doing for children around the world? You know, sponsoring the children around the world, you know? Har du lyst til å bli UNICEF-fadder? Ja. Tatt av massevis allerede. Men UNICEF er jo forankret i FN og gjør veldig solid arbeid. Det har selv vært og sett. Da. Hvor fort kan du kjøre? Hvor fort klarer du å kjøre? Jeg tror jeg drar fra deg. Klar for det går. Kom igjen. Nå har du brukt for mye penger på bil, altså. Wow! Hvis du har lyst til å bli fadder, 200 kroner i måneden. De gjør en viktig jobb for barn som har det vanskelig. Hvem har du snakket med? Det er mannen din. Jeg får snakke med han. Hei. Det er Kjetil André Aamodt. En tidligere alpinist her på telefonen. Ja. Jeg følte meg på alpint tilbake på 90-tallet. Dere er faddere fra før, ja. Ja. Hei. Går det bra? Heng ned på. Kjør inn, kjør inn. Så bare signerer du her, da, vet du. Ja, ta den, ta den. Ja, ta den. Jeg bare signerer nå. Kom igjen. Bare sånn. Sånn, ja. Tusen takk. Bare bli stående her, du. Takk skal du ha. Sånn, ja. Nå går vi bare inn her, og så kan vi. Sånn, jeg vil gi deg litt mer informasjon. Vent, jeg lukker nok. Det er jo mange millioner barn som trenger hjelp hver eneste dag. Og de er jo forankret i FN og er over hele verden. Og har veldig mange flinke hjelp. Nå blir det mørkt her inne, tror jeg. Dette er litt informasjon, da. Det er veldig hyggelig at du ville bli fadder. Fikk jeg endelig verve her. Hehehe.